natt så svart med stjerners lys, et hav så mørkt og dypt. Men jeg kjenner noen som er trøtt, og de sover snart så søtt. Rundt og rundt en liten båt, så liten som din hand. Ute på havet driver den, langt så langt fra land. Tenn din lille lykt nå. Senk ditt lille seil. Til drømmehagen, kom, bli med meg. Drømmehagen. Hinkel, pinkel, hinkel, honk. Nå skal vi bli med. Ninki nonk. Å nei, det er Ninki nonken. Bli med, Ninki nonken. Hvem bor her? En. To. Tre. Fire. Fem. En, to, tre, fire, fem, seks. Seks små kongler, pent på rad. Hvor ble alle de andre av? En er oppe i blomsterpotten. En, to, står oppå steinene. Og en gjemmer seg under knappen. En, to,
tre, fire, fem, seks, sju, åtte, ni, ti. Ti små kongler pent på rad. Alle sammen, nå skal de dra. Hvem er det? Hopsi-daisi! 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 Hopsi-daisi, her er jeg! Bare jeg er Hopsi 1, bare jeg er daisi og hipsi-hopsi-daisi nå! Hallo, Hopsi-Daisi. Hva gjør du for noe i dag? Daisy-bæ! Synger du en nydelig sang? Hopsi-Daisi! Daisy-bæ! For en nydelig sang. Daisy Boo! Hopsi Daisy! Hopsi Daisy! Daisy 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 Boo! Hopsi Daisy Hvem kommer nå? Makka pakka. Makka pakka tø, makka pakka appa jakka ikka akka å. Hum dum aga pang ing ang å. Makka pakka akka vakka makka pakka mø. Makka pakka! Hallo, makka pakka. Skal du en tur ut i hagen og se etter noe å vaske? Makka pakka.
Se på det, makkapakka. Steiner. Makkapakka. På tide at makkapakka vasker steinene. Makkapakka! Makkapang! Makkapakka, vær forsiktig med den lille steinen. Ah! Makkapakka, hvor er svampen din? For en rar lyd, Hopsi-Daisy. Makkapakka! Hvor er svampen din, makkapakka? Makkapakka! Ta det rolig. Den kan ikke være langt vekk. La oss lete etter den. For en rar lyd, Hopsi-Daisy. For en rar lyd, kongler. Hopsi-Daisy, hva har skjedd med roperten din? Hopsi-Pø! Hopsi-Pø! Hopsi-Daisy! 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 Se, Hopsi-Daisy, hva er det? Hopsi-Daisy! Hopsi-Daisy! Hopsi-Daisy!
Vet du hva det er, Hopsy Daisy? Hopsy Daisy? Åh! Hopsy Daisy! Åh! Er du sikker? Et bilde av Makapaka med svampen sin. Åh! Hopsy Daisy! Åh! Hopsy Daisy! Åh, det er ikke bra! Det stemmer, Hopsy Daisy. Det er Makapaka svamp. Jeg tror at Makapaka leter etter den. Hopsy Daisy! Makapaka leter fortsatt etter svampen sin. Makapaka! Makapaka har mistet svampen sin. Makapaka! Hopsy Daisy! Hopsy Daisy! Hopsy Daisy! Hopsy Daisy! Daisy Bø! Hopsy Daisy! Hopsy Daisy! Hopsy Daisy! Makapaka! Hopsy Daisy! Hopsy Daisy! Makapaka? Hopsy Daisy! Se hva Hopsy Daisy har funnet. Daisy Bø! Det er Makapakas svamp. Makapaka! Makapaka! Det er svampen din, Makapaka. Hopsy Daisy! Makapang! Makapaka! Makapaka! Makapaka elsker svampen sin. Makapaka! Åh, Hopsy Daisy! Åh, Makapaka! Daisy Bø! Makapaka! Daisy Bø! Tusen takk, Hopsy Daisy! Hopsy Daisy! Makapaka! Makapaka! Tide at Makapaka vasker Hopsy Daisys ansikt. Makapaka!
Makapaka elsker svampen sin. Og Makapaka elsker Hopsi Daisy. Er ikke det fint? Titeiene har sunget sangen sin. En historie? Det var en gang i drømmehagen. Makapaka hadde det veldig travelt. Ops! Hopsi Daisy sang en nydelig sang da noe hendte. Pop! Hvor er Makapakas svamp? Makapakas svamp satt fast inne i Hopsi Daisys ropert. Hvordan havnet den der, Hopsi Daisy? Makapaka og Hopsi Daisy er bestevenner. Sove nå, Hopsi Daisy. Sove nå, tomlingene.
Sove nå, kongler. Sove nå, makka pakka. Makka pakka. Sove nå, ha-hoene. Sove nå, ninki-nonk. Og sove nå, plinki-plonk. Sove nå, alle sammen. Nei, vent nå litt. Det er noen som ikke er i seng. Hvem er det som ikke er i seng? Hinkelpinkel er ikke i seng. Bare ta det rolig, Hinkelpinkel. Vi må si ha det nå.